Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil. På det første digitale vikingmuseet Viking Planet ruller bilder fra Haugalandet på 270-graders kinoen. I går var regissøren tilbake sammen med noen av statistene for å presentere filmen. Det er som å tre inn i vikingetiden, så du er liksom da 12 minutter inn i vikingetiden med musikk og lyd og ganske spektakulære bilder av vikinger. Mange av dem herfra, fra Karmøy og fra Haugalandet. Vikingetiden er jo et av de mest populære sujettene for film og fortellere i det hele tatt. Game of Thrones, dypt inspirert av vikingetiden, Vikings, etc. Så fantasy og westernfilm, veldig mye er hentet fra saga-litteratur og saga-estetikk, og sånn sett så er det jo kilden vi jobber med når vi jobber med vikingetid. Publikum sies å bli dratt inn i vikingtida. Det samme kan sies om statistene på Haugalandet. Det var kjekt å få være med på en sånn realistisk rekonstruksjon av vikingtida, så det var veldig spennende og interessant. Og dere var en familie, du hadde med deg ungene dine? Stemmer det, jeg hadde med meg to sønner og en datter. Visste du at du egentlig hadde vikingunger? Ja, det fant jeg fort ut. Jeg får dere glei rett inn her? Ja, veldig, veldig fort. Hva gjorde du for noe hele dagen? På settet. Jeg var først og lagte litt middag, og så var det plutselig noe slåssing. Så det var veldig hekk. Nesten så himma. Ja, bare nesten. Du da? Ja, jeg fikk jo jobben med å bære fisk. Ja, og så plutselig bare skjedde alt. Måtte du også slåss? Ja. Gikk dere så inn i det at det ble nesten litt skummelt når dere ble angrepet? Ja, jeg fikk nesten en øks i hovedet. Det var litt voldsomt. Jeg skulle bli tatt inn jeg, av noen to vikinger. Jeg, så. Hva gjorde mor da? Nei, jeg stod bak og hjemme etter jentungen, så der lå noen mor i sanden. Når jeg er på vei ut til Bukkøy, når jeg passerer broene, det jeg kaller for tusenårsbroen, da går jeg inn i en annen tid. Det er som om det er magisk, altså. Du kjenner det hele kroppen. Det er helt utrolig. Foreløpig er det kun publikum i Oslo som blir tilbudt opplevelsen. Men går alt som det skal, åpner Viking Planet i Haugesund neste år. Og da vil det samme innholdet som det vi viser i Oslo, det vil komme her. Både virtual reality og 270 kino og andre kinoopplevelser og interaktive skjermer og alt det som er etter Viking Planet, som er altså et digitalt museum, første digitale museum fra vikingtiden, eller om vikingetid i hele verden. Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil.